Hei og velkommen. Mitt navn Kieran Olsen. Jeg produktspesialist hos Sony. Vi har hatt et samarbeid med Scandinavian Photo for å lage denne videoen. Og vi har vært så heldige og fått en gjestet av Christopher Alvarado. Han fotograf, regissør og filmskaper. Før pandemien jobbet han mye med eventer, festivaler, konserter og reising. Men som mange vet, så jo det blitt veldig vanskelig om dagen. Det hverken konserter eller anbefalt å reise noe som helst sted. Det Christopher skal prate om i dag hvordan han jobbet, hva han drev med før pandemien, og hvordan pandemien har påvirket arbeidstilværelsen hans, og hvordan han har måttet tilpasse seg en relativt ny arbeidsmetodikk og en ny hverdag for å kunne overleve innenfor det feltet som han jobber i. Mens vi venter på at Christopher skal komme inn i studio, kan dere ta en titt på noe av det han har drevet med tidligere. Hei, jeg heter Christopher Alvarado, og jeg 26 år, og jobber som regissør og fotograf. Yeah! Før pandemien så jobbet jeg med en del forskjellige prosjekter, men det meste av det innebærte reising eller store folkemasser. Jeg vel det man kan kalle en mediepotet, eller one man band. Jeg gjør liksom alt fra både regi, foto og etterarbeid. Hverdagen min før pandemien innebærte mye reising utland og innland. For eksempel så har jeg vært på tur med forskjellige merker som Urban Pioneers, Norwegian, Douchebag og så videre og så videre og så videre. Det typiske hvis jeg jobbet med klesmerker så pleide vi å dra til forskjellige destinasjoner. For eksempel Italia, Tyrkia, Mykonos. Og så prøvde vi da å skape engasjerende og unikt innhold da, i disse forskjellige landene. Så vi dro til veldig majestetiske steder som Alpene i Italia eller et luksushotell i Mykonos for å få disse brandene til å liksom virkelig stå ut i massen. Da. Men det var ikke bare reising med brands. Det var også veldig mye turnéer med forskjellige artister og dekke konserter og aftermovies og festivalsommer. Så det var veldig mye back-to-back festivaler, i hvert fall på sommeren. Okay, here we come, baby. 11 p.m., World Wife Day, she comes. What's going on? Pretty soon, I'm loving you guys. Three, two, it's time to raise it, motherfuckers.
Når jeg jobber med artister, så er det liksom alt fra konsertbilder, små recaps, promoer og pressebilder. Så det kan liksom være, det er en veldig sånn, man skal på en måte prøve å dekke alt da. Huh? What is this like? We're here at the fucking docks, bitches. South Beach, Hendo yeah. Ultra. Shit's about to go off. Fuck yeah, boy. Shit. I tillegg til alt det her så er jeg med på å drifte et selskap som heter Huge sammen med fem andre. Der vi gjør alt fra musikkvideoer, reklamefilmer og zoome til forskjellige bedrifter. Jeg skyter for det meste alt jeg gjør med Sony A7 III. Grunnen jeg er så glad i A7 III er fordi at den har både mye megapiksler, sånn at jeg kan blåse opp bildene mine store, og at den har lowlight capabilities. På konserter så er det ofte mørkt, og du må ha noe med en sterk ISO. Men ikke bare det, den har både 4K og slow motion i 1080. For meg er dette et kamera som liksom dekker alle mine behov. Det er liksom the best thing i midten av film og foto. Men nå som A1 er kommet, så det er jo basically enda bedre igjen. Så det er liksom det perfekte kamera. Selv om, er det 60 megapiksler? 50? Det er 50 megapiksler der. Ja, så det blir liksom oppgraderingen av den her igjen da. Så da snakker vi. Da snakker vi. Til fremtiden så sikler jeg veldig på en 85mm G Master. Fordi det er liksom en brennvidde jeg synes jeg savner i sekten min akkurat nå. De bokene da, som den skaper, er liksom helt prima. Og da kan jeg også fange øyeblikk som er langt unna med den. Så det er liksom en av de tingene jeg virkelig ser frem til. I hvert fall når jeg har fått A1. Da faller plutselig den nedi handlekurven sammen. Det kan fort skje. Men hva gjør man når hverdagen blir snudd på hodet, og du ikke lenger kan reise? Du kan ikke filme konserter, være på festivaler. Det er jo klart at man blir litt svekket arbeidsmessig når vi havner i en sånn situasjon. Så i starten så var jo det litt vanskelig å vite hva man skal gjøre. Så etter hvert som vi kom inn i pandemien, så måtte jeg begynne å se på hvilke muligheter har vi nå. Ok. Og der kommer nemlig nettverk inn. Og det er liksom key to alt i denne bransjen her. Det er liksom nettverk, nettverk, nettverk. Du trenger ikke å være flink engang, så lenge du har nettverk. Så ha et Sony-kamera og et bra nettverk, så er du good en god stund. Ikke sant, Kieran? Ja. Så på grunn av nettverket mitt og alt det jeg hadde gjort tidligere, så kontaktet redaksjonen til Stian Blipp meg, og spurte da meg om jeg var interessert til å produsere innhold til hans sine sosiale medier. Og det tenkte jeg at det er jo en perfekt jobb for meg, som jeg har liksom gjort det her nå i siden 2013, basically. Så nå for tiden så jobber jeg for Stian Blipp og hans sine kanaler. Noe som gir meg masse rom til å leke og teste ut nye stiler, og liksom, det er veldig givende da. Folk kommer langveis fra for å smake mine Bodylab Protein Waffles Gains Supreme 3000, helt uten tilsatt sukker. Ikke gjør det. Det skjer ingenting, sant? Så det er kanskje en av de tingene som jeg har satt mest pris på i denne pandemien her, er at jeg har fått eksperimentert veldig mye. Så det er virkelig en av de tingene jeg anbefaler, å bare gå ut og bare leke, og bare prøve ut nye stilformer. Du kan faktisk bruke denne tiden til noe konstruktivt, og lære deg nye ting. For eksempel så har jo dette gitt meg en mulighet til å begynne å jobbe med en utstilling, som jeg skal ha mye av arbeidet mitt frem mot høsten. Jeg elsker jo å reise lightweight, om det er med festivaler, med Stian Blipp, eller med brands ute i verden. Så elsker jeg å ha alt jeg trenger i sekken min. Så jeg tenkte at vi kan ta en liten titt på hva jeg har i kamerasekken.
Så dette her er da fotosekken fra Douchebags. Manfrotto-stativ på siden. Veldig lettvint. Har liksom alt jeg trenger i den her. Alright. Som sagt, en Sony A23 med en 1635. Det er virkelig go-to om dagen. Før 1635-en så brukte jeg en Samyang 50mm. Noe jeg ikke har i sekken lenger er en Samyang 14mm, som jeg da brukte før jeg fikk meg 1635. Bruker den fortsatt noen ganger, men for det meste så har jeg gått helt over til G-Masteren, fordi jeg synes det er mye bedre med native optikk. Når du har tredjeparts optikk, så har det en tendens til at autofokusen ikke er like bra, eller stabiliseringen in-house og i linsa ikke samarbeider. Så derfor trengte jeg noe bedre, så derfor gikk jeg over til G-Masteren. Og så er den veldig, veldig skarp. Gaffatape, det trenger man alltid når man jobber med film. De som vet, de vet. I tillegg så har jeg et lys fra Aperture. Denne er helt genial når man trenger å bare lighte objektet sitt litt, sånn litt rolig fra siden. Når man kjører så run and gun som det jeg gjør, så er denne helt genial. Røde shotgun, veldig greit til situasjoner man ikke kan mygge opp en person. Da er denne helt genial for å få ekstra crisp og god lyd. Hvis ikke, så bruker jeg den myggen jeg har på meg her nå, hvis jeg skal mygge opp noen. Som filmskaper trenger man alltid et ND-filter, veldig greit å ha. Og harddisk her. Roteskuff med alt mulig slags ting. Sony-lader. Sony-batterier, altså jeg har kun tre av disse her, og jeg bruker som regel kun én på hvert oppdrag. Hvis den er fulloppladet, så bruker jeg kun ett batteri. Kabler og små gadgets. Jeg har hatt det kameraet her nå i snart 3 år, så nå snart så tenker jeg også bytte til A1. For der har du liksom akkurat det kameraet her, bare enda bedre specs med... Jeg tror det er 4K 120 fps og 50 megapiksler, så da kan jeg virkelig blåse opp bildene da. Hvis dere har noen spørsmål til meg, så heter jeg Christoffer Alvarado på Instagram. Bare å slenge inn en DM der, så skal jeg svare alle som spør. Nå skal vi ha... Jeg skal ha et lite intervju med Christoffer. Har du noen spørsmål til han? Dere kan også stille spørsmål underveis, og så kommer vi til å svare på dette på slutten av videoen. Så det er bare fyrløst, men jeg håper kanskje dere får svar på noen av de tingene dere lurer på her. Så det første jeg lurer på er jo hvordan du begynte med film. Det var vel på ungdomsskolen, tenker jeg. Så var det en kompis av meg som hadde en sånn liten camcorder. Så vi drev og bare liksom lekte oss rundt med det, og han kunne basics, og så kunne han også ta og kopiere, altså liksom hvis han satt camcorderen på stativ, så visste han hvordan man splittet skjermen, og så var man to steder på en gang, og det synes jeg var liksom sånn, det var mindblowing for meg back in the day. Så det var, da bare begynte jeg liksom å eksperimentere mer med film med han, og så fant jeg etter hvert ut at, vet du hva, jeg var ikke så god på skolen, så jeg fant ut at, vet du hva, film, det var den ene tingen jeg var flink til, for det er litt sånn kreativt, og det var... Så da tenkte jeg, vet du, da er det filmen jeg skal gjøre, da. Det var helt naturlig for meg å gå den veien, da. Ja, så den passion for film, den gnisten ble tent på ungdomsskolen, da. Ja, basically, og så startet jeg da ordentlig i sånn 2013, med liksom å ta oppdrag og liksom... Som profesjonell... Ja, kan kalle det det. Ja, ja. Hva gikk du på videregående da for å bygge kompetanse? For det er jo noen år mellom ungdomsskolen og 2013. Da gikk jeg i media,
Liksom, ja. Var liksom alle, jeg husker alle kompisene mine, de søkte allmenn og sånn vanlig, og idrett og sånn vanlig fag, sånn som det. Så jeg var liksom der, litt i konflikt sånn, om jeg skulle ta og liksom, følge etter kompiser, eller, men så valgte jeg bare sånn, vet du hva, jeg tar heller å følge passion og så liksom stikk. Utdyper jeg mer filmkunnskapene mine, liksom, jeg var veldig nysgjerrig på film, så da var det veldig naturlig for meg å bare gjøre det, basically. Ja, men det høres ut som du fant retning tidlig og begynte å jobbe mot noe, og det er jo utrolig kult. Hvordan fant du din, på en måte, retning innenfor film og foto? Fordi jeg regner med, som vi har snakket om på videregående, så ville jeg regnet med at det kanskje var litt mer sånn kortfilmer og ja, sånn generelt mediearbeid, da. Mm. Mens du har jo virkelig gått inn på eventer, konsert, foto og reise. Mm. Så jeg lurer på, hvordan havnet du på en måte inn i den nisjen av bransjen? Det jeg husker sånn, når liksom de første sånn, høres kanskje litt teit ut, men når det første de der Tomorrowland, Aftermovie og sånt kom, og vi gikk på videregående, og det var liksom, og det var sånn, wow, det var kult, men jeg sånn, de fleste så kanskje på de filmene og tenkte, oi, det var en syk, det ser ut som en syk fest, mens jeg så mer på de videoene og bare sånn, faen, det er fett filmer liksom, det er kult filmer, det er en deilig energi da, i de filmene, og oppbygginger og liksom alt sånt, så jeg ble veldig sånn der revet med i den greiene der, som for eksempel når jeg var russ selv, så begynte jeg liksom å filme sånn treff og alt mulig sånt, ja. Bare for å starte et sted da. Så liksom, så i stedet for å være russ selv, så jobbet jeg. Ja. Så det var egentlig bare sånn jeg begynte å komme inn i den der artistfestival-fotogreiene. Og så har reising og sånt bare kommet naturlig på det igjen. Ja, det har på en måte sikkert kommet mye grunn av nettverk også når man er litt i bransjen. Basically. Freelancer eller fast ansatt? Det er liksom, for meg så tror jeg det er freelancer. Fordi, som jeg pleier å si, så er det ingenting som ingen penger kan kjøpe den friheten man har som freelancer. Ja, det er litt mer struggle. Ja, det er litt mer hassle med moms og skatt og næringsoppgaver, hele den pakken der. Men in the long run så synes jeg det er verdt å være selvstendig næringsdrivende. Fordi man har den friheten, og man kan liksom bare styre dagene sine selv da. Ja. Og jobbe opp mot, bygge opp sitt eget merkevare i stedet for noen andres, basically. For du har jo vært fast ansatt. Jeg har vært fast ansatt tidligere, og jeg har bare skjønt egentlig bare at, vet du hva, jeg vet ikke om jeg er lagd for å være fast ansatt, basically. Fordi det er sånn, jeg trives mye mer som selvstendig næringsdrivende. Så freelancer for dere som liker å være free? Oh yeah. Vi touchet jo litt på videregående utdanning, hvor du sa at du gikk media og beregnet med rettet mot film. Men har du noe på en måte videre utdannelse opp på det? Ja, når jeg ble ferdig på media så tok jeg tok en bachelor i film på Westerdals. Ja. Den originale Westerdals, ikke noen Kristiania-greier. Bare sånn, for ingen out there. Så derfor startet jeg da. Jeg startet hovedsakelig på Westerdals-studiet for å bygge nye kontakter, nettverk. Ja. Og så kan jeg da har jeg liksom 3 år der jeg kan jobbe med ting på sidene også. Mm. Så det var egentlig mest for kontaktbygging da. Ja. Jeg startet på filmstudiet. Fordi du følte at du hadde feltet, hvertfall med teori og alt det praktiske rundt det, så det var hovedsakelig for kontaktnettverket sin skyld. Ja. Og det har jo vist seg å lønne seg det, så... Absolutt, absolutt. Fast optikk eller zoom-optikk? Altså, jeg har jo blitt veldig glad i, etter jeg fikk, nå høres det veldig sell-out, men etter jeg fikk 1635-en, G-Masteren, da har jeg blitt veldig glad i litt sånn zoom-optikk, men før så hadde jeg jo bare fast. Mm. Og det er jo veldig bra det for å lære seg at man må
flytte seg rundt for å liksom finne den perfekte komposisjonen. Man blir kanskje litt lat når man har... Ja, det er noe med det. Man er litt mer i bevegelse med fast optikk, men zoom-optikk gir deg jo... Ja. Det som er veldig stress på konsert og sånt, er liksom at du må... Ja. Ok, nå hører du at nå kommer et moment, så må du stå der og så... Faen meg, fikle, og liksom bare sånn, faen meg, jeg rekker det. Ja. sånn sett så er det vel... Jeg er veldig glad i begge, men kanskje... Ja, jeg har blitt litt glad i sop. Foto eller film? Den er også veldig vrien. Fordi det er veldig mye hassle med film. Mm. Men det er også veldig givende. Fordi man skaper mye lettere følelser. Jeg er veldig glad i liksom å skape en viss følelse når jeg lager film. Ja. At man skal føle seg glad, man skal føle seg lei seg, eller tankefull. Men det er veldig mye hassle å lage film. Også, men med foto så er det kanskje mer kortvarig glede. Mm. At det er sånn, du tar et fett bilde, nice. Og så er du fornøyd med det, kanskje poster det på Instagram. Eller printer ut. Og så er det liksom, har du den der da, men... Så man kan si at foto er en litt mer spontan glede. Ja, kanskje det. Fordi det er litt mer, du kan bare ta et bilde på farten, og det krever ikke nødvendigvis så mye planlegging. Nei. Det er i hvert fall ikke sånn, det spørs jo helt hva slags foto man tar da, eller hva slags foto... Selvfølgelig. ...sjanger man, er det matfotografering, så er det kanskje like mye hassle igjen, men... Ja. Men nei, jeg vil kanskje si... Jeg vil si film. Ja. Ja, fordi man får fram mye sterkere følelser. Reise eller konsert? Det spørs helt, hvis man er med en artist, og tourer med en artist, så vil jeg kanskje sagt konsert. Fordi det er mye mer behagelig, liksom. Du har en gig du skal dekke, og så er du ferdig, liksom. Eller da kan du liksom, da er det opp til neste, eller liksom. Man får på en måte begge deler, da, i å bare, å toure. Da kan man liksom, da reiser man litt rundt, og så. Ja. Og så er det en konsert man skal dekke, og så er man liksom ferdig. Mens når man liksom, skal dekke en hel festival, da er det en 12-timers dag med løping og stressing. Så, men med reise så er det jo liksom, da er det jo bare å... Jeg er veldig glad i å... Jeg er ikke så glad i å være i storbyer. Jeg er veldig glad i å være liksom oppe på fjellet, eller liksom sånn, der det ikke er noen mennesker. Der jeg kan bare jobbe i fred. Da er det liksom... Ja. For da kan jeg liksom virkelig bare... slappe helt av og bare være i øyeblikket. Ja. Så kanskje reising. Og jeg vil jo tro at når du er på tur med en artist, så er jo det på en måte en kombinasjon. Ja, det er best of both worlds. Ja. Det er sånn, basically. Ikke sant? Ja. Gimbal eller håndholdt? Jeg brukte veldig mye gimbal før. Jeg har blitt veldig glad i håndholdt, fordi det har en litt sånn egen feel, og så noen ganger så blir man veldig limited når man har en gimbal. Mm. Ja, det ser smooth ut, og det ser proft ut, men man er så mye mer fleksibel med når man har håndholdt, da. Mm. Så hvis man er stødig på hånda, og man vet liksom, det her kan jeg stabilisere også i post, sånn at det blir steady, så ville jeg kanskje sagt håndholdt, absolutt. Men for sånn corporate gigs og sånne greier som det, så er det kanskje greit å bare kjøre en gimbal, så blir kunden imponert, bare sånn, wow, det her var kult. Ja. Bare sånn, det er sånn det ekstra lille krydder for å liksom få til å se dyrere ut. Ja, ja, men jeg ville sagt håndholdt. Ja, jeg tenker jo at håndholdt gir jo en litt annerledes look også, og det er som du sier, det kommer litt an på personen som filmer, hvor stødig man er. Mm. Men hvis man kan få til håndholdt, så kan det bli veldig bra. Mm. Autofokus eller manuell? Før så stolte jeg ikke på autofokus. Når jeg hadde litt sånn billigere fastoptikk, da var det kun liksom, da var det alltid manuell. Men etter jeg begynte å bruke G-Master, så merket jeg fort at ok, jeg kan faktisk stole på
på autofokusen. Ja. Så, men på foto så har jeg alltid auto. Som regel, for liksom da får man liksom den siste prosenten på, ja, på øyet på en måte da. Ja. Men film der, der... Jeg har begynt å filme mer autofokus på film. Men det tok en liten sånn... Jeg måtte virkelig vende meg til det, for liksom, jeg filmet alltid liksom manuell. Og jeg gjør jo fortsatt det. Mm. Det er mer sånn når jeg er out and about, run and gun. Så bruker jeg autofokus. Mm. Ja, kameraen har jo blitt såpass bra nå at har man ordentlig optikk og ordentlig kamera, så kan man stole ganske blindt. Ja, det er det jeg merket. At huset og begynte å lese liksom, jobbet så bra sammen at liksom, jeg kunne faktisk gi slipp og stole på det. Ja. Så det var veldig uvant, men også veldig deilig. Ja, og spesielt når man har face tracking og øyegjenkjenning, ja, så treffer fokusen stort sett veldig bra. Så artig å høre at du har gått litt mer over til å filme i autofokus, for det er jo tradisjonelt sett ikke blitt gjort. Nei, det er egentlig litt fy-fy i, ja, filmbransjen. Det er litt sånn skrenkelig av manuell, synes jeg. Hva er det beste ved jobben din? Det må nok være alt det forskjellige jeg opplever. Og liksom, det er så mye man får så mye gratis opplevelser da, hvis man kan si det. Når man driver for seg selv, for liksom, hver dag er annerledes, alle oppdrag er ulike. Det er så mye, mye forskjellig da, som man får oppleve, som man, liksom, som man ikke ville gjort ellers. Så det er kanskje det beste med jobben din. Hva er det verste ved jobben din? Eller du trenger ikke si hva det verste er, men kanskje en av de verre opplevelsene du har hatt da? Regnskap. Ærlig sagt. Mic drop. Yes, det var da et lite intervju med Kristoffer. Og jeg håper dere har kost dere under videoen her. Og som sagt, hvis dere har spørsmål, fyr løs med de i chatten. Kristoffer sitter live i chatten as we speak. Så det er bare fyr løs. Og så kommer vi til å svare på alt vi kan. Takk til Scandinavian Foto og Sony, og ikke minst tusen takk til Kristoffer. Herlig å ha deg med. Veldig gøy å høre om hvordan du jobber og hverdagen din. Yes, tusen takk. Ha det.